det gamle fjøset der som restaurerte. Det er bestefar min som bygde det her huset i 1890-årene. Jeg har jo bodd mestparten av livet på Maurnes I Sortland kommune. Og der hentet jeg inspirasjon til det. Det var mye skog på den ene hjemme. Det var et stort hus og mye skog rundt. Der hentet jeg inspirasjon til grantreene og det der. Og denne skulpturen har jeg laget nå siste året. Det siste jeg laget. Og den kaller jeg samtale. Det begynner med så masse er mer sånn naturalistisk, men etter hvert så er det mer abstrahert. Men det synes jeg er mer spennende, står mer fritt. Ja, da Skin tok kontakt, så ja, jeg var vel egentlig ikke noe. Jeg synes det var fint. Så jeg måtte bare bli med på det. Så oppgaven var enten å ta utgangspunkt I et konkret bilde eller bilder, eller også tilnærmingen til altså hvordan han jobber I forhold til ta utgangspunkt I natur og transformere det til noe mer abstrakt, for eksempel. Jeg valgte å... Jeg ble veldig fascinert av de to bildene her spesielt, altså de rød speiling og blå speiling. Utstillingen heter jo Mitt landskap, og jeg liker på en måte det, at det på en måte hans transformering av hvordan han opplever naturen, og det litt sånn jeg jobber. Så det som litt nytt for min del at jeg vanligvis har projisert veldig mye ned I gulvet, og jobbet med hele rommet som lærret nesten, mens her har jeg valgt å lage en lav vegg som har mesteparten av lyset, som da speiles ned I gulvflaten. Som du kanskje skjønner, tatt utgangspunkt først og fremst I rød speiling I forhold til fargen jeg bruker. Jeg ser jo det han jobber med for å speile. Jeg ser for meg forskjellige tider på døgnet hvor du har mer blåtoner I havet og mer rødtoner, kanskje solnedgang, soloppgang. Så nå har jeg en rad på 14 bilder her. Og det jo bilder da, som på en måte kan være en eller annen et eller annet umiddelbart innblikk i en eller annen sånn flyktig situasjon. Man kan se det som en større helhet, eller man kan se det som en liten innblikk. Det som også veldig interessant med Tollefsen, synes jeg, jo det at han rett og slett en pioner I norsk eller I nordnorsk kunstliv, ved det at han reiser til Oslo og kommer på en måte I en tid hvor veldig mye av denne kunstformuleringen har sitt utspring, va? Så jeg har på en måte, I og med at jeg også har en opprinnelse her I Nord-Norge, så har jeg liksom på en måte følt en slags sånn tilhørighet til å også skulle kunne være med på å gi mitt bidrag til et landskap. Og bidraget I grunn det at jeg har et forhold til landskapet på det vis at jeg tror at alle mennesker bærer med seg et landskap. Altså jeg jo vokst opp I Nordland da, så vet jeg for meg når jeg så egentlig både rødspilling, men særlig blåspilling, var vel veldig mye den her blåtimen som veldig spesiell I Nord da. Så jeg synes det interessant at han klarer å gjøre noe mer sånn allment uten noe som så kjent for oss som vokser opp med det. Jeg jobber jo alltid I møte med eksisterende rom, men jeg har vel aldri før måttet gått I møte med en eksisterende kunstner. Så det var veldig interessant. Jeg har på en måte tatt et materiale som hentet fra naturen, som vi omformulerer til å bli noe vi bruker inne I hus, som egentlig kommer fra en rund trestamme, så tar jeg det tilbake til den sirkulære formen igjen.
det har også vært viktig i oppdraget vi har fått, å ikke prøve å gjøre noe som ligner på han, eller, men man må på en måte beholde sitt eget kunstnerskap i den dialogen med det han gjør. Da. Ja, det her en, jeg har laget en femkanals lydinstallasjon. Og jeg har brukt det her glasset. Så på en måte er det jo, det vi ser hengende her er jo både visuelle bildekomponenter og samtidig høyttalere. Jeg har noen elementer her, transdusere som overfører lydsignal til glassplata. På Andøya, på research i fjor i august, så kjørte vi litt rundt i landskapet, og da kom vi over de her en del sånne myrområder. Så disse sirklene her, de refererer til disse på en måte duggdråpene i solduggen, og koloritten er hentet fra myra. Og så ser jeg jo at Tollefsen også har en del malerier og har jobbet med myr, som en del bilder fra myr. Så jeg kaller det arbeidet her bare myr. Jeg har aldri tenkt på at når jeg står og maler, at de helt skal selges. Jeg bare prøvde å lage god kunst. Så får det gå som det går med økonomien. Jeg har jo ikke stilt ut så mye sånne. Ja, unntatt det mest kollektive utstillingen jeg har vært med på. Det er jo det her også, men det er jo på en litt annen måte. Ja, det blir jo veldig interessant å se hva de har arbeidet med i forhold til min kunst. Så det er jeg jo veldig spent på.